Så godt at du kom. Jeg trodde ikke at du skulle komme meg. Eller jeg trodde kanskje at du ville gjøre det. Men jeg vågte ikke helt å håpe på det. Jo, jeg håpte jo. Selvsagt kom jeg. Ja. Jeg vil jo det. Du ville det? Ja. Ja, hvorfor tror du ikke det? Nei, ikke noe. Ikke noe? Nei. Men nå er vi her. Ja. Skal vi finne på noe? Det kan vi godt. Skal vi gå en tur eller noe? Ja. Ja, kanskje det. Hvor vil du at vi skal gå? Det er samme det. Ja. Vi kan bare gå en eller annen plass. Men har du savnet meg? Ja. Jeg har sultet. Men hvorfor sier du ikke det? Nei. Nei, en kan vel ikke bare gå rundt og si slikt. Si at jeg savner deg, liksom. Kan du vel? Nei. Nei, det går ikke. Jo, det går. Hvis du har gjort det, kan du vel bare si det? Kanskje. Men hvorfor gjør du det ikke? Jeg får det ikke til. Får det ikke til? Nei, jeg får liksom ikke til å si slik. Si deg da, jorda. Jo, det får du til. Nei da. Jo da. Nei. Jeg skal hjelpe deg. Hvordan? Si det etter meg. Etter deg? Ja. Jeg har Saknet deg. Er alt sammen. Jeg har saknet deg. Der sa du det! Men det blir jo ikke det samme. Nei. Kanskje ikke. Men du har saknet meg, og du har sagt det, så du også. Men det ser rett. Når jeg sier det, blir det feil. Det blir noe annet. Det får være det samme.